Jeg har her i pulten et hemmelig lukke. Der gjemmer så mange en kostelig skatt. Det er en erindring fra hver av de smukke elskverdige piker som meg har forlatt. Det er et slags skattkammer som du må se. Kan havet besynderlig godt av at se. Jeg kan ha ved besynderlig godt av at se. Det skrivetøy som du, min kjære venninne, Augusta meg sendte til julepresang. Det står meg så tydelig ennå i minne. Jeg brukte det første og eneste gang. Just selv samme nyttårsdag svaret jeg skrev på lille Augustas oppslagelsesbrev. På lille Augustas oppslagelsesbrev. Det tørklede med de broderede kanter den skjønne Marie en aften meg ga. Det rinner så ofte meg ennå i tanke, men nu er hun borte. Ja, stort er mitt tap. Jeg tørrede først mine øyne derpå. Da henne i løytnantens arme jeg så. Ja, da henne i løytnantens arme jeg så. Se her er fra Anna en pakke med brev. De brenner ennå i min hånd som en glød. Der sverger hun på at for meg vil hun leve. Ja, meg vil hun elske i liv og i død. Ja, selv samme løfte forleden jeg så. Kun sto der en annens adresse derpå. Ja, kun sto der en annens adresse derpå. Her har jeg en lukk til erindring om Stine. Jeg klippet den selv av det mørkbrune hår. Hun rakte meg den med en truende mine. Hvorfor at hun truede, nu jeg forstår. Tidvis hennes elskere, alle en tor.